Nei.
Mittwoch.
tar han nei. Og så er det mulig.
altså. Faen, det er mulig.
Gud, dammet. Followed. Det hyggelig. Alle spiller med AWP. Jeg klarer ikke å treffe noen ting. Thank you.
bombe.
Vi glemmer han hver gang. Sitter han i smoke, ass, hva faen.
Nei. Let's go.
Let's go. Vad fan. It is what it is. Jesus Christ. B. Thank you.
Urban Apartments. Ramp.
Nice. Thank you.
Let's go, let's go. One apartment. One pit. Just
They're coming, banana. Coffin. Silver today.
Okej. CS2 kommer ut da. Vad med plant? Så dårlig timing.
Nice. Så.
skjer nå?
one in lobby towards ramp. Siste matchen, og så skal jeg gå i dusjen og legge meg.
I don't want any other pair. Thank you.
Let's go, let's go. Det var en grei måte å avslutte på. Men da tror jeg vi sier takk for i dag. Og til Adam Magnus, tusen takk for at du fulgte kanalen. Takk for i dag.